2020 var året da Netflix økte mest med antall brukere, og det jo ikke så rart når hele verden har vært støkk i sofakroken. Nei, og foreløpig så har 2021 vært noenlunde likt, og da det jo ikke direkte feil at Netflix plukker frem noen flere godbiter fra sekken sin. Yes, og en serie jeg gleder meg helt sjukt mye til Sky Rojo. Miau. En spansk actionkrim som har blitt spådd til å bli årets store serie, og den kommer i mars. Ja, fantastisk. Denne serien virker jo helt vill, og den handler altså om tre prostituerte kvinner i jakten på frihet, mens de blir jaget av halliken deres. Hater når det skjer. Men i alle fall, dette viser seg å bli en ganske farlig reise. Og traileren her jo ganske hot, synes jeg, og veldig spennende. Ja. Ekstremt triggende, spør du meg. Men Jonas, det jo en annen grunn til at det så sykt høye forventninger til denne serien. Det det. For det som greia jo at serien laget av skaperen av La Casa de Papel, eller papirhuset som alle har sett, så ble en monstersuksess på Netflix. Samme fyren, Alex Pina. Deilig shoutout til Alex der, og papirhuset jo faktisk den mest sette ikke-engelske serien på Netflix, så det kan ikke akkurat bli fullkrasj det her.